Hei! I denne filmen skal jeg gi en kort forklaring på ikke-parametriske tester, og jeg skal gå litt nærmere inn på de to testene Wilcoxon Signed Rank Test og Mann-Whitney U-test. I de tre tidligere filmene om sentralmål, histogram og normalfordeling, så har vi lært at hvis dataene er normalfordelte, så kan du bruke gjennomsnitt som sentralmål. Du kan se at dataene er normalfordelte når gjennomsnitt og median og typetall er tilnærmet likt, og når histogrammet følger en typisk klokkeform. Vi har også lært at hvis dataene ikke er normalfordelt, så er det median eller typetall som er et bedre sentralmål enn gjennomsnitt. Samtidig, når dataene er normalfordelte, så bruker vi parametriske statistiske tester. Disse testene er basert på gjennomsnitt. På den andre siden, når dataene ikke er normalfordelt, så vil vi bruke ikke-parametriske tester. Og disse testene er basert på rangeringen av data i stedet for selve verdiene, akkurat på samme måte som når vi regnet medianen, som er den midterste verdien når vi rangerer dataene i stigende rekkefølge. Vi skal snakke litt mer om de ikke-parametriske testene Mann-Whitney U-test og Wilcoxon Signed Rank Test. Mann-Whitney U-test, den bruker vi når vi har en avhengig variabel som er kontinuerlig, og når denne variabelen ikke er normalfordelt. Så har vi en uavhengig variabel som er kategorisk med to uavhengige grupper. Det er da vi bruker en Mann-Whitney U-test. Dette er den ikke-parametriske ekvivalenten til en toutvalgs T-test. Så hvis vi hadde akkurat det samme eksempelet, men hvor dataene var normalfordelte, da ville vi valgt en toutvalgs T-test, eller en uavhengig T-test. Her kommer et eksempel. Er det forskjell i liggetid på avdeling A og avdeling B på et sykehus? Den avhengige variabelen her er liggetid. Det er en kontinuerlig variabel. Den er ikke normalfordelt. Den uavhengige variabelen, det er de to uavhengige gruppene, pasientene fra avdeling A og pasientene fra avdeling B. Med Mann-Whitney U-testen så gjør vi analysen på rangeringen av liggetidsobservasjonene i stedet for på selve verdiene av liggetidsobservasjonene. Og det er det som er en del av konseptet bak ikke-parametriske tester. De gjøres på rangeringen i stedet for på selve verdiene. En Wilcoxon Signed Rank Test, det er en test vi bruker når den avhengige variabelen er kontinuerlig. Og når denne ikke er normalfordelt, for eksempel fordi vi har for få observasjoner. Den uavhengige variabelen er kategorisk. Og det er to grupper, eller det er én gruppe, men den samme gruppen måles på flere forskjellige tidspunkter. En parret gruppe, som vi skriver her i tabellen. Da bruker vi en Wilcoxon Signed Rank Test. Dette er det ikke-parametriske alternativet til en parret T-test. Så et eksempel på en Wilcoxon Signed Rank Test. Jeg ønsker å vite om det er forskjell i blodtrykk før og etter en 12-ukers behandling med legemiddel X. Så har jeg 9 individer som jeg tester. Jeg måler blodtrykket deres. Og så gir jeg dem denne behandlingen i 12 uker. Og så måler jeg blodtrykket på nytt etter 12 uker. Den avhengige variabelen her, det er blodtrykk. Den er kontinuerlig. Den er ikke normalfordelt fordi vi har veldig få observasjoner. Kun 9 stykker. Den uavhengige variabelen, det er de to måletidspunktene, altså på samme gruppe, men med to måletidspunkter, før og etter behandling. Så denne testen, Wilcoxon Signed Rank Test, gjøres på rangeringen av blodtrykksmålingene i stedet for på selve blodtrykksmålingene. Så for blodtrykksmålingene før behandlingen, så rangerer jeg disse, og det samme med blodtrykksmålingene etter.
etterbehandling, de blir også rangert, og så gjøres testen på disse rangeringene. I denne filmen så skal jeg ikke gå gjennom hvordan man gjør disse testene i et dataverktøy, men det finnes det andre filmer som kan vise. Jeg håper dette var en grei introduksjon til ikke-parametriske tester.